altså Borknagar som på scenen her i Metropolar i kveld, og Midtskillen riktig utekst. Ja, det tror jeg, ja. Vokalist i Borknagar. Mm-hmm. Sliten nå? Litt. Det tar på dette her. Ja, det går bra sammen, den ellers gode livsstilen vår, liksom, så vi vant til å trimme, liksom. Nu, plate nummer 4, Quintessence, kom på mandag her i Norge. Lanseres hele Europa neste mandag. Og når dette her plate nummer 4, så lyver jeg vel ikke, tror jeg, hvis jeg sier at i Norge så det ikke så veldig mange som har hørt om Borknagar. Men i utlandet dere veldig store. Sant, vi selger som cirka 20 000 av hver utgivelse, og i Norge så det kanskje 1700 som kjøper seg og sånn. Så det ikke så verst. Øystein, var du som startet bandet for 5-6 år siden. Hvordan har utviklingen vært for Borknagar? Altså, dere har hatt USA-turné, Europa-turné. Det ganske voldsomt, faktisk. Vi har utgangspunktet hadde jeg aldri trodd at dette skulle skje, liksom. Startet som et soloprosjekt for min del, liksom. Og, ja, utviklet seg til å bli et rettelig band, og ja, som sagt, vi har gjort to Europa-turnéer, en USA-turné og 4 plater. Hva grunnen til at denne type musikk relativt lite kjent i Norge, mens veldig stor i resten av Europa? Det vanskelig å se, kun spekulasjoner. Men det klart at det har noe med folketallet å gjøre, altså, rett og slett. Det klart at den type musikk her undergrunn i Norge også, men også undergrunn i Tyskland. Men det jo, folketallet jo mye, mye større, selvfølgelig. Dere har en aktiv tid foran dere i Borknagar, Øystein. Starter i sommer med masse festivaler, mm. Og så blir det en del turnéer fremover. Ja, ja, vi har en del festivaler vi skal gjøre nå i sommer. Tyskland, Leipzig og Budapest, blant annet, i Nord-Norge faktisk. For første gang. Ja, det som mest konkret for festivaler. Så kommer vi til å gjøre en del turnéer og den type ting utover året. Men det ikke helt konkret enda. Ja, det skal i hvert fall først antageligvis litt rundt i Norge, og så bære til utlandet med en gang. Ja, vi reiser vel ikke så mange måneder, tenker jeg, til utlandet. Plate nummer 4, hvordan føles det? Ja, bra. Det helt ordentlig. Mm-hmm. Vi har en del av disse platene, og dere skal bli hos oss resten av kvelden og spille. Så hvis noen der ute har lyst på en av platene til Borknagar, så er det ganske enkelt å sende en mail til live@metropoltv.no, så kan en av disse bli din. Men bare bli der du er, skal vi til å snakke engelsk også, stay where you are, for Borknagar, de skal spille mer hos oss litt senere i kveld.
Metal.